størrelse er foran troing. Motstanden justerer du selv, rett og slett ved at du bestemmer hvor tunge vannflasker du ønsker å bruke. Det er flere måter man også kan justere motstand på underveis, eller belastning på øvelsen. Det skal vi kikke på etter hvert. Viktigste er at du står med god avstand mellom bena, sitter i knærne, god holdning i overkroppen og trekker navlen din. Ikke vær redd for å lene godt framover. Du trekker vektene mot kroppen, skyver albuene rett bakover og presser skulderbladene sammen. Du skal ha 15 repetisjoner. Vi kan velge å jobbe alle 15 her nede. Hvis det blir veldig tungt på korslia, så kommer du opp, liten avlastning, og kommer ned igjen. Styrkeøvelse nummer to er dips. Den kan du gjøre på en kant eller på en stol. Sett deg ned. Rulle skuldrene bakover og plassere hendene inntil rumpa. Letteste er å ha rumpa inntil kanten eller stolen som du bruker. Bøy albuene bakover og skyv opp. Her også er det fint å tenke på at man skal ha en god holdning i overkroppen. Presse skulderbladene sammen. Skyve brystet fram. Vil du ha det tyngre, så plasserer du bena og rumpa lengre vekk fra kanten din. Øvelse nummer tre. 30 sekunder. Spreder man. Øvelse nummer én er skulderpress. Igjen så er det hvor mye tyngde du har på vekten som avgjør hvor tungt øvelsen er. Starter med vekten i skulderhøyde. Skyver armen rett opp og prøver å tenke at armen skal komme inn til hodet. Veldig fort gjort at du heller prøver å få hodet inn til armen. Med litt fokus, armen rett opp. Så det er 10 repetisjoner på den ene armen, før vi bytter arm. Synes du at denne øvelsen her blir veldig ubehagelig, så har jeg et lettere alternativ. Rulle skuldrene godt tilbake, og løfte vekten opp til hakehøyde i stedet. Pass på at du har lave skuldre, og at albuene skal peke oppover. Velg denne her, så tar du 15 av dem. Øvelse nummer to er en øvelse som går på magemuskulatur. Setter oss ned. Igjen tenker vi på å ha en god holdning i overkroppen. Vi skal lene oss bakover. Og jo lengre bakover du lener deg, jo tyngre vil det være. Finner det punktet hvor du føler deg komfortabel. Strekk armene fram. Lave skuldre. Puster inn. Skyver brystet fram. Og puster ut. Puster inn. Og puster ut. Vi skal ha 15 stykker. Blir det tungt etter hvert, er det fullt mulig å komme opp. Liten avlastning og ned. Siste runde i overkroppsprogrammet, så skal du gjøre to styrkeøvelser og avslutte igjen med sprellene. Første styrkeøvelsen heter armgang. I programmet så skal vi starte med å gjøre det på knærne. Men hvis du føler at du har kommet sånn til det, så går du selvfølgelig videre og jobber på tærne i stedet. Plasserer hendene under skuldrene. Trekker inn magen. Strekker ut hofta. Så vi jobber 10 repetisjoner på den ene armen. Samme arm. Ned først. Opp først. Før du bytter deg. Vil du gjøre tyngre? Opp på tærne. Samme prinsipp. Øvelse nummer to er en variant av burpees. Her er masse forskjellige variasjoner man kan gjøre, både for å gjøre øvelsen lettere og for å gjøre den tyngre. Jeg viser først det trinnet det er meningen at man skal bruke programmet. God avstand med hånda. På knærne.
trekker inn magen, strake hofter. Kommer ned. Hopper fram. Og reiser oss opp. Hvis man har lyst til å gjøre det her lettere, går man tilbake. Push-up. Og gå fram. Push-upen velger man så klart når man da vil gjøre på knærne eller på tærne. Tyngre blir hvis man velger å gjøre push-up. Hoppe fram, opp og hoppe tilbake. Avslutter med 30 sekunders trening, og så begynner man på armgang.